All right, this be in Norwegian. Just about bouncing back today with your round. Ja, det var Følte jeg spilte mye bedre i dag. Gjorde en del birdies i dag. Traff litt flere fairies og litt flere greener. Forholdene var litt lettere, men fortsatt et par misser som ødelegger litt. En dårlig treputt på hull 15 og rett og slett en snapback politi. Det er litt frustrerende. Føler at det er ikke så langt unna en virkelig lav en. Men få på plass de tingene, så kan jeg gå veldig lavt nå til helgen og få et veldig bra resultat. Så ja, vi får se. Any birdies in particular hole stand out from today's round? Ja, birdien på hull 4 og 5, det er jo to ganske tøffe hull. I hvert fall hull 4. Tøft utslag og tøft andreslag. Så det var veldig deilig å få til birdies på 4 og 5. Og så i tillegg 11 og 12, så jeg gjorde egentlig birdies på de vanskeligste hullene på banen i dag, omtrent. Så nei, de var veldig fine. Så satser vi på å kanskje gjøre litt flere birdies på par 5-hullene og minimere feilene litt. First two rounds have been a bit wet conditions. Heading into the weekend should dry up. What are you looking forward to? Ja, banen er jo fortsatt i utrolig bra forhold, selv om det er litt vått på greenene. Fairien er fortsatt harde, spretter og ruller. Men ja, så hvis det blir litt vind og tørt de neste dagene, så kommer det til å bli tøffere og tøffere. Så ja, vi får se. And finally, what good food have you had this week, or what are you looking forward to? Have any dinner plans? Ja, de har mye bra saker i buffeen og sånt, så det blir mye ris og godt kjøtt ja, det er mye forskjellig. Så nei, det har vært veldig bra. Jeg elsker Japan og veldig kult å komme hit. Og ja, det er mange kule ting å erfare generelt i dette landet, så veldig kult. Perfect. Hei. Takk.